Hallo! Denne uka på Daily Bloggers TV så har vi Tag Week. Så da tenkte jeg at jeg skulle gjøre en tag som heter 13 Questions Tag. Da skal jeg bare svare på noen spørsmål, og da kan vi egentlig bare starte. Men først vil jeg bare si at sorry for at jeg filmer med Mac-en. Kameraet mitt er tom på batteri, og jeg har ikke tid til å lade det, så... Det første spørsmålet er... Jeg bruker å bestille veldig mye forskjellig på Starbucks, men som oftest cotton candy, sånn karamell frappuccino og sjokolade frappuccino, og chocolate cream chip, og om høsten pumpkin spice latte. Helt klart joggebukse. Jeg tar på meg joggebukse sånn med en gang jeg kommer hjem, uansett hva, så joggebukse. Det er faktisk ikke så veldig mange som vet at jeg er venstrehendt, så ja, jeg er venstrehendt. Det må være å dra til Hawaii og California, og helst flytte til California, men ja. Piano og yoghurt. Men hvis vi mener sånn middagsmat, så må det være fajitas. Sometimes I look at myself in the mirror, thinking, damn girl, you fine. Det jeg liker med YouTube community, det er at man blir kjent med så utrolig mange nye, gøye folk. Og det jeg ikke liker, det er at de i den norske YouTube communityen bor så langt vekk. Jeg bruker egentlig ikke iTunes lenger, men jeg brukte det ganske mye i sommer, så vi kan jo sjekke da. We Can't Stop av Miley Cyrus. Med tanke på at jeg går veldig ofte i joggebukse og... sånne ting, så vil jeg si at jeg har ganske komfortabel stil. 3, 33 og 30. YouTube og YouTube. Vet du hva? Jeg hadde gledet meg til dette spørsmålet som jeg aldri har sett før. Det første tingen, det er småtting. Og andre ting enn det er folk som er negative, eller liksom folk som klager på hvordan de ser ut. Hva guilty pleasure er? A guilty pleasure is something one enjoys and considers pleasurable despite feeling guilt for enjoying it. Grønnsaker. Hallo, jeg vet ikke hva guilty pleasure er, ok? Er det bare det som er skikkelig dum? Så dette her var 13 questions tag, og jeg håper dere likte videoen, og så snakkes vi neste uke. Husk å gi videoen en thumbs up. Ha det!